Hallo alle sammen, Migimer her, og velkommen til en ny episode av Men er det noe bra? Og siden det oktober nå, og oktober den skummeleste måneden i verden på grunn av Halloween og sånne ting som greier der, så skal jeg prøve et skummelt, meget skummelt spill som heter Haunted Gas Station, eller som jeg også liker å kalle det, Haunted Gas Station. Haha. Og det skal handle i korte trekk om at jeg, en ukjent bilfører, har vært utsatt for en bilulykke og må finne ut hvordan jeg skal komme meg videre antageligvis. Det var en veldig kort beskrivelse av spillet på Steam, men samme det, jeg kommer sikkert til å finne ut av det, så bare vi kjører på vi. Ah, no signal. No signal. Well, at least I have a flashlight. Somebody at that gas station will have somebody that can help me out. Jeg synes... Ja, jeg ser deg der inne, jeg. Kom ikke her. Kom ikke her og prøv å hoppe ut. Skremme meg på den måten der. Nå er du dum, jeg skjønner. Å nei, jeg har kjørt på et rådyr. Det er ikke bra. Men jo, det, jeg ser deg der inne. Bare hold deg der, du. Hold deg der. Og så skal jeg bare... Jeg prøver å gå fremover, men jeg går bare til si... Åh, ja, er det sånn der... Dette her er sånn... Du må gå på fortauet. For hvis ikke du går på fortauet, så kan det komme biler og kjøre ned. Se da, det kommer en bil der. Bare en. Hei, unnskyld meg. Han ser ikke... Altså, enten så han ikke at jeg lyste med lykta rett i trynet på han, eller så tenkte han at jeg er bare sånn der... Teit liten unge som bare er ute etter å skape drit. Men ok, men spillet viser i hvert fall trafikksikkerhet, i og med at dere må gå på fortauet. Veldig bra. Veldig bra, det liker jeg. Det er en fin ting. Hæ? Var det noen som viska der, var det på meg? Ok, sand. Jeg tror ikke vi trenger det. Vi får gå inn på denne bensinstasjonen da, som jeg så fint sa til meg selv i begynnelsen av spillet, fordi jeg liker å snakke med meg selv når jeg går rundt i mørke, altså på mørke steder med lommelykt og greier. Kontrollene er veldig... Jeg vet ikke. De er rare. Jeg liker dem ikke. Hello? Hei. Anyone here? Okay, that radio's gotta get turned off. I can't even hear myself think. Rad... Tenker du på... Er det luftanlegget eller noe sånt? Det var radioene. Åja, static, selvfølgelig. Hello? I heard the radio click off. Is someone out there? I'm, over in the bathroom. Okay, du hørtes veldig ut som meg. Yeah, hey, so I hit a deer up the road a bit. I was wondering if you could help me out. Oh, that happens a lot around here. Raw? So, I locked myself in here by mistake. Duh. I left the key around back. If you wouldn't mind getting me out of here, I'll help you out, man. Sure thing, man. I'll be right back with the key. Okay, man. Let's do that, man. Let me find the key, man. Hvor var det han sa at nøkkelen var igjen? Round back. Er ikke det her? Kan jeg gjøre noe annet enn å bare gå rundt og trykke på E, fordi E er interact, og bortsett fra det så var det WASD, og det var det. Det var det. WASD var det. Så, round back. Så, button... Round back. Ja vel. Skummel musikk. Det. Mer skummel musikk, det er alltid bra. Var det noen som viska nå i skaven? Er det, hvis det er flere sånne røde øyne her nå? Hallo. Nei. En liten harepus. Da er ikke noe farlig. Hvor er det han der nissen kan ha gjemt den nøkkelen da? Eksplosive tønner, kan jeg få dem til å sprenge, tror jeg? Jeg kan ikke hoppe heller, nei. Ok, vent litt, hva sto det der? Det sto noe på skjermen. Hvordan får jeg frem det igjen? Der ligger den jo. Hvorfor ikke bare legge nøkkelen der? La meg gjette. Nå følger vi den der klassiske, nå skjer det noe drit, tenker jeg. Hei. Ja vel? Det kom en hånd. Eller en kvist. Kan det ha vært et tre? Listen, man, man? Er du der, man?
Hey, man. Okay, nope. Back to my van. Yep, det er akkurat sånn jeg ville reagert også. Nope. Nå skal jeg tilbake til bilen. Okay, la oss gå tilbake til bilen da. Fordi vi får gjort veldig mye med den nå, ikke sant? For den jo ikke ødelagt i det hele tatt. Det jo ikke det som greit. Wow, jeg går inn igjen, jeg tror jeg. Nei. Ok. Så. Så hvordan kan jeg... Hvordan kan jeg vinne over den typen ondskap da? La vi... Retry quit. Ja, ok, hvordan gjør jeg det da? Det ikke noen musepekere her, ikke sant? Ikke sant? Enter da? Nei. Escape da? Nei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. R? Nei. Space? Nei. Shift? Kontroll? Home? Scroll-lock? Er det noen som bruker scroll-lock egentlig? ja, jeg bruker det faktisk av og til i musikkprogrammet mitt, men det en annen historie. F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8. Ok, så ved å trykke på F9 så skrudde jeg opptaket, men sånt skjer. Jeg glemte meg bort, ok? Det er ikke noe vits i å si noe mer om den saken der. Ok, da legger vi den død, akkurat som han fyren som var på do. Så jeg bare startet å spille på nytt igjen, jeg. Så, ja, vi får bare gå tilbake til dit vi var, tenker jeg, og bli jaget av den der monsterdritten og se om vi kommer oss unna. Det er som en god idé. Og Q, Bunny. Yay, der var du. Og Key. Q, hånd som kommer å ta meg i ansiktet. Der var den. Hei, hei. Det jeg ikke skjønner, hvorfor tar ikke den bare så kverker meg der og da? Den har hånda her på meg. Hvorfor ikke bare stikke den der nærlande inn i trynet på meg, så bare få hjernen min til å bli grøt eller noe sånt? Det skjønner jeg ikke, men... Listen, man. There is something going on outside. Ja, ja. Å, der var du, ja. Det ser ut som han går litt bakover først. Okay, nope, back to my van. Nope, back to my van. Ok, da er vi her igjen, fordi at nå, når jeg løper ut av døra nå, så kommer jo den der svære driten mot meg. Skal jeg da bare prøve å komme meg til bilen så fort som mulig, og se om det går? Og hvis ikke det går, jeg kommer tilbake til den der game over-skjermen som jeg ikke får skrudd av, eller noe som helst. Så må jeg bare starte på nytt igjen og komme hit en gang til, da, for å se om jeg klarer å få det til. Men anyway, vi bare løper. Der er du. Og vi er veldig trygge, trafikksikre, holder oss på farthavet, veldig viktig, selv om man blir jaget av onde monstre som har lyst til å spise deg til middag, eller nattmat, som dette her da blir. Kanskje rådyret våkner til livet og hjelper oss, vet du. Bambi, ta oss og gjør en innsats her, gitt. Så da skal jeg inn her på... Ja, ok. Ok, nei, altså, jeg vet ikke hva som man skal klare seg med ordne det greiene her, jeg vet ikke. Det ser vel... Ja, og igjen så... Kommer jeg med absolutt ingen vei på denne skjermen her, sånn. Kanskje jeg skal skrive retry? Retry? Nei. Kanskje jeg skal skrive quit? Nei, det var ikke det heller. I'm out of ideas. Jeg hjelper ikke å aktivere Steam Overlay heller. Rare greier. Nei, men da kan vi oppsummere litt da. Klassisk sånn indie horror game egentlig. Ikke noe spesielt å melde. Altså, det er akkurat det du forventer at det skal være. Det er mørk stemning, det er en lommelykt, det er jumpscare. I hvert fall forsøk på jumpscare. Og et monster. Det er vel egentlig det. Og du, ja, jo, du blir jaget, selvfølgelig. Og det er Unity, så bare det i seg selv er jo skremmende nok. Så er det noe bra? Meh. Det er vel egentlig klart det her å si. Og hvis du har lyst til å prøve det selv, så er det link nedi der beskrivelsen heter det. Ja. Så det var altså en kjapp titt på Haunted Gas Station. Og nok en episode av Men er det noe bra? Men før jeg avslutter, så vil jeg bare at du skal se på detaljet her. Jeg tenkte hadde det vært litt morsomt å sette et mål om å prøve å få det opp til 300 før 2020, eller? Det hadde vært litt artig. Skal vi prøve på det? Det vil si at vi har 2 måneder og... cirka så mange dager. Men uansett, tusen takk for at du så på denne videoen her. Hvis du likte den, legg gjerne en tommel opp, og hvis du har lyst til å se mer av dette her, og andre ting, abonner gjerne på kanalen hvis du ikke gjør det allerede. Så da får vi kanskje det tallet opp til 300 da, eller før 2020. Jeg kan prøve på det i hvert fall, se om det går. Men da ses vi i neste video. Ha det bra!